Hallo dere, og velkommen tilbake til en ny video. Den videoen her er veldig, veldig spontan egentlig, og egentlig ikke noe jeg hadde tenkt til å lage. Men den siste tiden, det vil si de siste dagene, så har jeg fått ekstremt mye spørsmål fra både mine egne følgere og også andre YouTubere sine følgere, om jeg kan lage en video der jeg bare samler all info om Tati og James Charles-situasjonen. Det er det jeg har tenkt å gjøre i dag, men jeg tenker også at for at den her skal være givende for til og med de som har hørt om saken, så kan jeg gi mine meninger på det her, gi litt andre synspunkter og sånne ting, og så kan vi egentlig bare hoppe rett inn i det. Hvis du har fått med deg det meste som har skjedd da, og egentlig bare har sett mye på dramakanaler, fått med deg de fleste videoene som har blitt populære angående det her, så vet jeg ikke om det her er helt videoen for deg. Du vil i hvert fall ikke finne noe særlig ny informasjon. Det eneste du vil få ut av videoen er eventuelt mine meninger og synspunkter, som du da selv kan velge om du har lyst til å kommentere på, men du vil ikke få noe særlig ny informasjon om selve saken hvis du kontinuerlig følger med da. Som sagt, så er den eneste grunnen til at jeg lager denne videoen her fordi at jeg har fått mye spørsmål om det. Tati Westbrook, som da er en beautyguru, hun la ut en video som het Bye Sister. Og for dere som ikke forstår helt greia med Bye Sister, er jo fordi James Charles har en greie hvor han kaller følgerne sine for sister. Det er på en måte en greie da, så hun skrev Bye Sister fordi da skjønner alle at det er James Charles. Den videoen her er 43 minutter lang, så jeg kommer bare til å gi dere litt sånn kjapt hva videoen handler om. Den handler mest om at hun føler seg ferdig med James Charles. Hun nevner blant annet en historie om Coachella, der James Charles fikk veldig mye folk rundt seg. Det er jo mye folk på Coachella, det vet folk. Folk diskuterer om han kanskje burde tatt med sin egen, et eget security team, som jeg for så vidt er enig i. Men det som skjedde på Coachella ifølge James, var at han fikk ekstremt stor angst og trengte et sikkerhetsnett på en måte. Og da var Sugar Bear Hair, som da er en konkurrent til Tati, de kom da to the rescue og hjalp James med å komme i trygghet. James Charles promoterer da selvfølgelig Sugar Bear Hair på Instagramen sin, bare noen dager etterpå et eller annet sånt. Og han promoterer da noen sovepiller, fordi han har mye angst og bla bla bla. Grunnen til at det er problematisk er fordi at Tati Westbrook har et eget selskap, et eget pillemerke, som da er for hår, negler, hud, den typen ting da. Og det er egentlig der hele greia startet, fordi det er her folk fant ut at de har en beef, fordi Tati gikk da direkte til Insta-storyen sin og la ut en video, eller en egen rant, hvor hun gråt og var helt fra seg, og hun følte seg rett og slett forrådt av en god venn. Hey guys, who is having a crappy day? Raise your hand. I just wanted to hop on. I don't even really know why. I never get in these moods to just like vent or do a rant or anything like that. I feel really lost, and I feel in my community especially, like I feel really lonely. Through this whole journey of YouTube, I feel like I have been someone who's been super supportive to my friends, and it's been really crap to feel like, not that you should do things to get support, but like, you know, friends should support one another. That's how it should be. And you know, I just am having one of those days where it's like smacked in my face of what's what, and having to take a look at things and realize what they are and not wanting to realize what they are. I guess I'm kind of hopping on here to share with you guys, like me and you, because at the end of the day, that's all it's ever been. Bare for å sette litt i perspektiv da, hvor gode venner de faktisk var, så har Tati vært med James siden før han blåste opp på nett. Hun har vært med han lenge før han fikk kjempemange følgere. Det er et klipp hvor Tati sier gratulerer med nesten 1 million følgere på Instagram. Altså, det her er jo kjempelenge siden. Tati har hjulpet han siden dag 1. Hun har vært en støttespiller for han, og hun har også en ektemann som jobber innenfor samme bransje, men at han er mye bedre på kontrakter og liksom sånne type business deals og sånne ting. Det har han også hjulpet James med, til og med på det punktet hvor James hadde sinnssykt mange skandaler, blant annet i den Ebola-skandaletiden, som jeg ikke kommer til å gå inn på, for det er ikke noe jeg har lyst til å ha på min kanal. Men i hvert fall i den perioden, det hjalp i hvert fall James Charles veldig. De fikk masse sponsorer til å ville jobbe med han. De endret sånn at han tjente mer på ad revenue på YouTube, og de gjorde så mange endringer som fikk han til å få et ordentlig comeback etter denne skandalen da. Noen vil jo da diskutere om at, ok, Tati er basically grunnen til at James Charles er den han er i dag. Og i videoen hennes så kom det nesten frem at hun følte at det var hennes ansvar, at han har blitt så ekkel
i gåsøgne, som det han har blitt nå. I videoen til Tati så snakker hun om ekstremt mange ting, og jeg skjønner at ikke dere har lyst til å se en 43 minutter lang video, men jeg har sett den for dere. Hovedpoengene hun drar frem at Gabriel Zamora lagde en video der han basically snakker skikkelig mye dritt om Tati, fordi han god venn med James Charles. Han snakker veldig mye om at ok, Tati har ikke grunn til å være salty for det, bla bla bla. Og ja, jeg kommer til å linke alle disse videoene her i infoboksen, sånn at dere kan se hvis dere har lyst til det. Problemet Tati har med det her at Gabriel Zamora ikke kjenner Tati. De har bare hilst på hverandre på fest, og han har liksom ikke egentlig noe rett til å uttale seg om saken på internett. Ikke på den måten han gjør, fordi det setter Tati i et ekstremt dårlig lys, og hun mener at det derfor hun valgte å lage videoen i utgangspunktet. I tillegg til det så avdekker hun ganske mye informasjon som egentlig ikke har vært skjult tidligere. Blant annet dette faktumet med at James er sykt gira på heterofile gutter. Og hun drar frem eksempler der han har snakket om hva han har lyst til å gjøre med servitøren på et spisested for eksempel. Og at dette har han gjort foran familien hennes, og at hun har da skapt unnskyldninger for han fordi han er 19 år gammel. Dette er noe han har vært veldig åpen om, og noe han har vært ærlig om kjempelenge. Og til og med Shane Dawson og Ryland, som er love. De har til og med sagt til han i en video som ligger offentlig fremdeles, at han burde gå etter homofile gutter, at han burde prøve å ta avstand fra disse heterofile guttene som ikke vil ha han, liksom. Men James har jo ikke lært av det her, og det er et poeng Tati også drar opp i videoen sin, hvor hun snakker om at, ja, men herregud, det kan være så mange folk som gir han beskjeden at nå må du skjerpe deg, men han vil fremdeles ikke høre, og han har heller ikke hørt på Tati når hun har sagt at, hallo, han er heterofil, han vil ikke ha deg. Og det samme gjelder for situasjonen der Shane og Ryland har sagt noe. På Coachella i år så tok han med seg en heterofil gutt på festivalen for å på en måte prøve å få han til å utforske litt. Og ifølge Tati så har også James sagt i et familieselskap med familien hennes at det finnes ikke en such thing as en heterofil gutt. Alle gutter er litt homofile, hadde han sagt. Og det er sånn. Han har også offendet transgender communityet i samme video med Shane og de, men folk har godtatt det konseptet med at han liker heterofile gutter, greit nok. Men han har også veldig ofte, til og med Sara Larsson tweeta at James hadde prøvd seg på typen hennes, fullt klar over at han er heterofil og sammen med Sara Larsson. Det er på en måte flere sånne faktorer da. Hun poengterer igjen og igjen og igjen at dette er en person hun ikke ønsker å assosieres med. Hun har hele tiden tenkt at han kommer til å vokse fra det. Han er bare 19 år, og hun ble kjent med han når han var 17. Hun mener at ok, men han kommer til å vokse fra det, han kommer til å bli en ordentlig god person. Men hun poengterer igjen at penger, altså en feit bankkonto, bekjentskap i hele verden, altså å være kjendis, det har endret han totalt, og hun mener at alle mennesker omtrent hadde blitt endret av det. Hvis du ikke har de rette folka rundt deg som forteller deg at nå gjør du noe feil, så kommer du til å bli kjempeforandret av det. Og hun mener at hun prøvde å være en sånn person for han. Vel, dette går jo selvfølgelig ikke stille i dørene, fordi James har da også publisert en egen apology-video. Og dere som er familiar og kjenner til da hvordan YouTube fungerer, så er dette et veldig kjent fenomen for dere, og det er et fenomen som bare er nydelig. Slike unnskyldningsvideoer har lenge fått kritikk fordi de aldri virker veldig troverdige. Det virker som at de har skrevet et manus. Det virker som at de egentlig ikke mener halvparten av det de sier, og det her er ikke en video som er et unntak fra det da. Jeg kan sette inn litt av videoen her, så kan dere bare få litt sånn feelingen av hvordan det var da. Hi all, James here. I'm currently traveling abroad and just woke up, but I wanted to sit down and make a video addressing everything that's going on right now. Because I owe everybody an explanation, but most importantly, I owe two important people an apology. Den unnskyldningsvideoen her har fått ekstremt mye kritikk, og det her har fått flere folk til å uttale seg. Shane Dawson, som dere vet at jeg elsker av hele mitt forbanna hjerte, han har jo vært innblandet i ekstremt mange skandaler selv, og han har derfor kanskje ikke uttalt seg noe særlig om dette. Han følger fortsatt James Charles på Instagram. Det gjør derimot ikke Ethan og Dolan.
Ethan og Dolan, nå skal du høre. Ethan og Grayson Dolan, de følger ikke James på Instagram lenger. Det gjør heller ikke Emma Chamberlain. Og dere vet jo, dere som følger de, vet jo at dette har vært en liksom skikkelig gruppe da. Når det oppstår drama i YouTube-miljøet, så venter så å si alle som er en del av beauty-community, eller som i hvert fall følger med på det, inkludert meg selv, venter på et svar eller et eller annet fra Jeffree Star. Han er liksom the queen av drama, og han er alltid personen som popper på Snapchat og kommer med en eller annen sånn rant. Tror du ikke at han har gjort det? Ta oss og se på det her. I just logged on to the internet for the first time today, and I'm like, oh my god, huge, huge. Huge congratulations to Miss Tatu Westbrook for hitting 8 million subscribers on YouTube. This is just the beginning for you, baby. I miss you, I love you, and I cannot wait to see you when I'm back from Michigan. So congrats. Mwah! Life has a really funny way of doing things sometimes, you guys, doesn't it? The phoenix always rises out of the ashes. Ikke nok med en litt sånn indirekte shade mot James og at han hyller Tati. Tati og Jeffrey er jo gode venner, og det er også Tati og Shane og Jeffrey og Shane, og liksom det er veldig mye sånn drama som går sånn rundt her. Twitter har jo klikket også, ikke sant? Fordi Jeffrey har også skrevet på Twitter. Jeg kommer til å lese det her på norsk, men dere vil se screenshotet på engelsk, bare sånn at det... Ja. Det er en grunn til at Nathan forbannet James Charles fra å noensinne komme over til hjemmet vårt igjen. Det er en grunn til at jeg ikke har sett han siden Tatis bursdag i februar. Han er en fare for samfunnet. Alt Tati sa er 100% ekte. Det som er så sykt for meg er at James Charles har jo på toppen av det her, eller på grunn av det her egentlig, mistet så sinnssykt mange følgere. James har mistet seriøst sånn 2 millioner følgere totalt sett på YouTube nå. Han hadde 16 millioner, og nå er han nede på 14 et eller annet. Det er helt sinnssykt. Vi kan jo faktisk sjekke nå da, hvor mange følgere han har. Denne videoen filmer jeg samme dag som den lastes opp på morgenen, så vi søker James Charles. Bare ta så sjekk det her. Herregud, han er nede på 13.900.000. Jeg så at PewDiePie la ut en kritisk video om det hele, som jeg egentlig synes har veldig mange gode poenger. Han mente for eksempel at det her er en situasjon der vi kanskje overdriver litt. Tati er en dame på 37 år, James er en gutt på 19. Hun har mann, hun har hus, hun har en stabil inntekt og hele livet sitt foran seg. Hun har et selskap som hun selv skryter opp i skyene, og mener at dette er et selskap som går vel og bra. Et poeng han drar opp i videoen sin er at selskapet som James promoterte, ja, det heter Sugar Bear Hair. Det er et selskap som også selger vitaminer for hår, hud og negler. Men de pillene James faktisk promoterte var sovepiller. Det er ikke noe Tati selger. Problemet Tati har med det igjen er at det er et selskap som han selv har sagt at han ikke liker tidligere. Som jeg også forstår at er en sånn teit greie. Hun mener det er feil av han å promotere sovepiller overfor barn. Tati mener liksom at han setter seg selv på en høy hest bare fordi at dette fortjener han. Og han skal bane vei, komme seg til toppen. Og han driter i hvem han tråkker på veien. PewDiePie la også frem enda et argument i videoen sin som jeg synes var bra, nemlig dette med at Tati sin video virker litt manipulativ. Jeg er for så vidt enig. Jeg har snakket masse med mine venner om det her, og jeg skal innrømme at jeg har vært veldig shaky på hva jeg egentlig synes om det her. Til vennene mine så har jeg sagt, herregud, I'm living for this, og liksom, herregud, så sykt, og jeg har vært en av de som har syntes at det her har vært fryktelig gøy da i begynnelsen, men nå så synes jeg kanskje det har tatt av litt. Videoen til Tati går kjempebra i kanskje 30 minutter. Når det er ferdig, så sier hun at det er ikke sånn at det her skader mitt selskap, og vi har ikke noe mindre salg av den grunnen, og selskapet går som bare rakkeren. Hvorfor føler hun et behov for å sette seg selv her for å gjøre James Charles enda mindre da. Hun setter jo han i et enda verre lys ved at hun sier alle disse tingene, fordi hun er bra, han er dårlig på en måte. Hun forsterker det negative synet hun setter han i da, eller det negative lyset hun setter han i. Hun kunne laget en mye kortere video med alle poengene og sagt I want to disassociate with you, eller bare ikke laget en video i utgangspunktet. Jeg sliter litt med å tro at den eneste grunnen til at hun gjorde det her var fordi hun følte seg presset til å gjøre det
grunnet at hun sa det også i videoen sin. Jeg blir så matt. Hun sa jeg følte at jeg måtte uttale meg offentlig fordi en, Gabriel Zamora lagde video og var en dritt liksom. Nummer to, James hadde kontaktet flere dramakanaler som jeg sliter litt med å tro fordi Tati sier at hun har vært i kontakt med T-Spill som er en kanal som lager dramavideoer. Det her var ikke jeg klar over før jeg så videoen til PewDiePie, men han sier, ok, hvis du går inn på videoen da, så har jo disse folka faktisk snakket med James, og han sier, jeg ønsker ikke å uttale meg før jeg og Tati har snakket privat. Hæ? Han har kontaktet disse dramakanalene. Han har jo ikke, obviously så har han jo ikke det da. Jeg bare sliter litt med å tro at intensjonene er så pure. Og jeg tror at grunnen til at det her har blåst opp og blitt så stort er fordi at Tati er en veldig, veldig respektert beautyguru i miljøet. Hun er en person veldig mange har tillit til. Man tenker at når hun først kommer på banen og gir så mye tid og informasjon om en annen YouTuber, så vil det være fakta uansett, fordi hun alltid er en ærlig kilde da. Konklusjonen da, så er det her en messy greie. Det har vært mye snakk på Twitter. Folk har ment at Jeffree Star ikke burde uttale seg det helt tatt, fordi han kalte Jackie Aina en gorilla bare rett etter han la ut apology-videoen sin om at han ikke er rasistisk. Det er så sinnssykt mye mess i YouTube-miljøet sånn generelt, fordi dette er folk som driter seg ut on the fucking daily, liksom. I konklusjon så tror jeg kanskje at dette er en situasjon som har blåst litt for stort opp. Jeg forsvarer ikke handlingene til James Charles. Jeg synes det er helt forkastelig hvordan han har gjort alt dette med heterofile gutter og den type ting. Jeg har aldri støttet det konseptet der, for jeg synes det er veldig, veldig rart. Og jeg synes at det er fint at det blir dratt opp som en diskusjon, så jeg kan på en måte se begge sidene av saken. Uansett så er det her en video jeg håper dere har likt eller hva enn. Ikke laget som noe annet enn at jeg ønsker at alle informasjonen og mine meninger skal være samlet i en video. Hvis det er noe jeg har glemt, så må du veldig gjerne skrive det i kommentarfeltet, sånn at folk får med seg det meste. Personlig er jeg ikke veldig stor fan av drama. Jeg synes det er fryktelig teit konsept, og jeg er egentlig ikke så veldig investert i det. Men akkurat den saken her har blåst opp så sykt, så jeg tenkte jeg bare skulle sette meg inn i det. Uansett, så kan dere faktisk se min første uke på influencerne nå. Så hvis dere har lyst til å se det, så kan jeg linke til hvor du finner det i infoboksen. Det er på Dplay da, til dere som ikke gidder å sjekke infoboksen. Utenom det, så kan du gi videoen en like og kommentere hvis det er noe jeg har glemt. Kommenter også hva du tenker om saken. Så du og jeg snakkes forhåpentligvis i min neste video. Ha det bra!